den ene trikken kjørt i den andre bakfra, kan du forklare? Ja. Det som jeg kan si at 6 minutter over 10 så fikk politiet melding om at to trikker hadde kollidert på Olav Ryes plass. Og vi rykket ut her sånn sammen med de andre nødetatene og fant da disse to trikkene som står bak meg. De har da kollidert ved at den ene har kjørt inn i den andre bakfra. Hva som årsaken til det, det det vi jobber på stedet nå med å finne ut av. Vi avhører vittner og vi snakker med begge sjåførene av begge trikkene. Det som inne i trikken, så det to personer som lettere skadet. Det en dame i 40-årene og en dame i 70-årene. Begge de to blir undersøkt av helse ned på veggevakta. Altså to passasjerer? To passasjerer. Ja. Kan det være noe feil med noen signalanlegg eller noe slikt? Vet du noe om det forløpig? Nei, som jeg sagt, vi vet ikke hva årsaken til kollisjonen så det det vi jobber med å finne ut av. Hva jobber politiet med på stedet nå? Vi snakker med begge sjåførene, og vi snakker med vittner som har sett hendelsen. Hva kan de fortelle? Det vet jeg ikke. Det det vi i ferd med å gjøre nå. Hva de praktiske konsekvensene for trafikken på et sånt knutepunkt i sentralt i Oslo på en formiddag, ja? Nei, det ser dere selv. Når dere ser nedover gata, så ser dere en hel haug med trikker nå som står i kø, sånn at det tilbakeblokkering ut av kollektivtrafikken langt ned, og dette vil få konsekvenser for en stund fremover. Ja. Dette jo en gate hvor det har vært en del oppgraderingsarbeid, blant annet med trikk. Det var jo preget av en anleggsplass har gjort de siste månedene. Kan det ha noe med årsaken å gjøre til at det har blitt det som skjedde? Nei, som jeg nevnte i sted, så jobber vi med å finne årsak, og for meg å spekulere i det nå, det blir helt feil. Ja. Det altså to trikker som har kollidert. Var det mange ombord på disse trikkene da det her skjedde? Når politiet kommer fram, så det ikke mange passasjerer igjen inne på trikken, så de passasjerene som eventuelt har vært der, de har forduftet. Så hvis det da passasjerer som har vært ombord på trikken, som har opplysninger om årsak til hendelsen, så ber vi om de om å ta kontakt med politiet. Det så to personer som lettere skadet. Kan du si noe om hvordan fart denne her trikken som står rett bak der hadde da den traff den andre? Nei, jeg kan ikke svare på det heller, for det det politiet jobber med å finne ut av som går på årsaksforhold oppimot hvorfor dette har skjedd. Hvilken retning hadde trikkene? Var det på å si nordover, eller hva det? Nei, jeg kan ikke svare på det heller. Jeg vet rett og slett ikke, så det det vi jobber med å finne ut om de har gått oppover eller nedover. Flere spørsmål? Navnet ditt? Svein Arild. Takk skal du ha. Bare hyggelig. Sa du 70-årene og 40-årene. Ja, kvinne og kvinne. Og kvinne. Kvinne og kvinne, ja. 70-årene og kvinne. Jeg tar et bilde av deg her også. Ja, det. Takk skal du ha.
vil jeg finne ut av. Så alle her bare få det ut, og så yes. Ja, takk. Ja, ja. Seg opp allerede, ja. Nå begynner en av de som stod bak og... Jeg får ikke tak i han.
Si fra når du er, skal jeg... Ja, her på Grunnløkka, midt på Grunnløkka, på Olav Ryes plass, kjørte to trikker i hverandre i... Nå i formiddag, politiet fikk melding klokka 10.06, og det så litt kaotisk ut fra start her. Cirka 8 trikker sto i kø på hver sin side da vi kom her like etter. Nå viser det seg at situasjonen har løst seg raskere enn fryktet. Politiet og Sporveien sier at to passasjerer er lettere skadd, en kvinne i 40-årene og en kvinne i 70-årene. Det som har skjedd er at to trikker på vei nedover Torold Meiers gate kom i kollisjon, det vil si den ene kjørte på den andre bakfra. Politiet og Sporveien har ennå ikke funnet årsaken til at det skjedde, men dette er jo et anleggsområde hvor det har vært utbedring av trikkeskinner og vei i lange tider, så politiet kan heller ikke si om det har noen saken å gjøre. Men nå, en halvtime etter, har i alle fall de to trikkene som smalt i hverandre, eller den ene som de har kjørt unna for egen maskin. De andre trikkene som har stått i kø her, har også kommet seg løs, og nå venter politiet og Sporveien bare på å gi klarsignal til den bommen som holder trikketrafikken igjen, så mye tyder på at trafikkonsekvensene blir mindre enn fryktet. Altså to passasjerer lettere skadd, kvinne i 40-årene, kvinne i 70-årene, eller så ser det ut til å være avklart og opprydda på kollisjonsstedet noen halvtime etterpå.